jo bare etterpå. Nei, ja, supert, altså. Vi kommer til å effektivisere arbeidet da, til vi var sånn betraktelig. Jeg tror ambassadøren har snakket om at det er 140 meter lange korridorer. Det er jo helt rett hvis man ser det her. Så derfor har jeg med en liten gave. Jeg vet jo ikke om det er Knut eller Øystein som skal få denne. Sukklakket! Du ser hvem av dere som blir den mest ivrige brukeren av dette fremkomstmiddelet. Men jeg ser altså frem til å se prøveturen nå etterpå innover gangen. Jeg har lyst til å stoppe klokka klart. Det virker, det er bra. Da håper jeg at alle får fine arbeidsforhold her inne. Etter de noe trange forholdene før, så var dette bra. Nei, ja, supert, altså. Vi kommer til å effektivisere arbeidet da, til vi var sånn betraktelig. Og sprintdistansen herifra til brannslokken og tilbake igjen, det er altså 20.45. Da erklærer jeg de nye kontorene til vår faste delegasjon til dere for offisielt åpnet. Bra!